Dere? Kom da. Da jeg gikk ut i dag, så hadde jeg bestemt meg for å gå en liten tur. Men når jeg kommer ut og ser hvordan været er, så er jeg stygt redd at denne turen her blir litt lengre enn jeg hadde planlagt. Og det er jo fint. I dag er det 1. september. Og skyfri himmel, vindstille og helt fantastisk vær. Vi får kalle det høstvær da, i og med at det er september i dag. Været er skikkelig gira i dag og helt klar for en tur. Ikke sant her da? Skal vi gå på tur? Jeg kan det. Nord her har jeg gått mange ganger før, så den turen her begynner som mange andre turer har gjort, men hvor den ender opp igjen, det gjenstår å se. Nå har vi gått et stykke på skiløypa som går fra Ellingsrud og sydover mot Lindeberg, blant annet. Det er grusvær om sommeren. Nå skal vi ta av inn mot Grønlihytta. Da går vi opp på sti. Det er det vi liker best, begge to, både Tara og jeg. Nå har vi akkurat passert utsiktspunktet som ligger helt i nordenden av Puttåsen. Og er på vei innover i åsen. Her har det vært mange ganger, og det er utrolig fint å gå innover her. Både på sti og utenfor stien. Akkurat nå går jeg på sti. Her ligger lauvkjern, akkurat like fint som det alltid pleier å være. Akkurat nå er det veldig mye vann i kjernet. Så fullt kan jeg, er det lenge i hvert fall siden sist jeg så det var. Det er jo bra. Akkurat nå har jeg det utrolig bra her. Nå sitter jeg ved lauvkjern sammen med Tara, som er opptatt med noe helt annet enn meg, tydeligvis. Her sitter jeg og koser meg med kaffe, og det her er en turkake som Gry har lagd i går til sine handmøp. Til sine kollegaer på jobben i dag. Og da fikk jeg med meg en bit ute i marka. Og den er utrolig god. Det er vanilje og eple og kanel i det, blant annet. Så er det litt egenproduserte energibarer. Og det smaker godt når jeg sitter i de omgivelsene her. Nå er jeg fortsatt ved lauvkjern, men fra en litt annen vinkel. Det er så flott ved dette kjernet som ligger helt på sørenden av og nedfor Puttåsen. Nå har vi gått videre fra lauvkjern. Vi var på vei utover mot Haukåsen, men der har jeg vært mange ganger før, så tok jeg på en annen sti nedover mot Krokkjern. Stien her går gjennom en veldig fin skog som går slakt nedover mot kjernet.
Da er jeg nede ved Kroktjern. Det er også et lite fint tjern, ikke så langt fra nedsiden av Haukåsen ligger det. Vara har vært hos oss nå i 3,5 måneder, og jeg føler at vi begynner å bli ganske godt kjent. Hun er stille og rolig og veldig, tror jeg, klok hund. Det sier sikkert alle om hundene sine, men jeg har vært borte i flere hunder før, og det er noe spesielt med å være. Ikke sant her da? Jep. Når vi går rolig, så synes hun det er spennende å gå og lese beskjeder som andre hunder har lagt igjen for henne, og legge igjen beskjeder selv. Når vi går fort på sti, så er hun veldig fokusert på å holde stien, og da er hun på jobb. Da bryr hun seg ikke så veldig mye om det som er utenfor stien. Her er det nok en skoleklasse eller to som er på tur. Jeg har hørt i et godt stykke, og de gir lyd fra seg, men de koser seg nok i finværet. Og jeg er for øvrig ved Haukjern. Nå er jeg nede ved Nøklavann, helt i nordenden av landet. Nå passerer vi den fine broa som ligger mellom Nøklevann og Ulsrudvann. Den ble fiksa opp for noen år siden. Jeg husker ikke akkurat i farten med åra går fort, men det er ikke så mange år siden den ble reparert. Nå er det opp på broa. Passert Østmarksedra som ligger oppi her, og vei ned mot Ulsrud, som er bare noen hundre meter ned til T-banen. Så der, dagens tur over. Nå har vi vært ute i nesten 4 timer og kost oss skikkelig i finværet. Så skal vi hjem og spise middag.